Men
efter svar. En til især hvad I har. Vågnet dog fra en evig drøm. Når du åbner en dør, ting er ikke som før. Og du finder en anden vej. Har du lov? Hoppa på første tøj. Vet ikke hvor det skal gå i natt. I en jungel så fin, lyser det opp som et lys. Så jeg følger deg. Hør musikken som du danser med.
stand i ensomhet ut i omar. Thank you.
så törst jag är och söker li. Men det blir så nostalgiskt.
Paris est tombe, tombe. Jima est tremblant. Yeah.
flamme. Natten lang. Ja, hon är sexy. Jag är så stram. Hon lyser flamma. Natten lang. Ja, hon är sexy. Jag är så stram. Hon lyser flamma. Natten lang. Ja, hon är sexy. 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 Give up.
Thank you.
smarter son. Vi er på Knivsflå gård. Det som over der sånn, det Skageflå. Dette, historisk sett så var dette de to mest liksom, fruktbare gårdene. De rikeste gårdene. Fordi det var bra beite for kyr og samling av høy og sånne ting. Så vi må bare takke Andreas Knivsflå. Ja. Og fun fact, den går på andre siden. Den kommer, de hadde sånn, den stige. Stige opp? De hadde stige, og hver gang skatteputen kom for å hente pengene, så bare dro de opp stige. Ja, selvfølgelig gjorde de det. Sant! Er det sant? Ja, det sant! Urban legend! Urban legend, ja, ikke sant? Han bare drar opp stigen. Så hvis skatteputen kommer, bare drar opp stigen. Ikke sant. Det skal være litt da, bare promotere norsk produsert musikk på unike steder rundt omkring i Norge. Og vi håper på å kunne gjøre flere av disse her. Dette er jo første av mange. Så... Tusen takk for at vi fikk lov å spille. Takk for at dere var her. Hei! Hei! Kommer du å hilse på? Lille Ronja. Lille Ronja. Har våknet? Nei, tusen takk til deg, Asi, som ville ha oss med på dette. Absolutt. Og hele teamet og alle involverte. Det har vært 100%. Takk. Ren glede fra start til slutt. Men dere må fortelle, dere har et album som kommer opp.
Ja. Mm. Evig eventyr. Når da? Evig eventyr. Hallo. Hvor er vi? Ja. Det er jo dette her. Det er jo dette her, ja. Ikke sant? Når kommer det ut? Det kommer ut i oktober. Oktober. Nice. Som det blir ikke klubbmusikk da, men mer vanlig kartomusikk kan vi si, som god stemning og god energi, god vibber. Det gledens. Ja. Det gledens. Det forspillet før klubben kommer. Ja, ja. Og så kan man sette på streamen her, sånn, ja, ja, ikke sant? Nei, men gutter, shit, vet du hva? Tusen hjertelig takk. Tusen. Takk for at jeg var her og kom. Takk for at jeg var klar. Og for det fantastiske set. Tusen takk. La oss gjøre dette igjen. Absolutt. Takk. Takk til alle bidragsytere, alle sammen. Takk for at du ser på. Ja.